President Putin igjen valgt til ny president i Russland, og for noen så det ganske enkelt slik at mange forventninger dermed slukker. Imidlertid så må vi forholde oss til faktum og med tro og optimisme på at det russiske folk ønsker utvikling, økonomisk fremgang, frihet og demokrati på samme måte som vi gjør. Det vil naturlig nok være ulike oppfatninger av hva som viktigst i norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Imidlertid så det svært mye som tyder på at Norge i årene som kommer kan og bør spille en enda større rolle i våre nordlige områder, inkludert vårt hovedhav og samarbeid med Russland. Ikke via alenegang, men likevel dette vårt nærområde og et område som av ulike grunner får større og større internasjonal oppmerksomhet. Stikkord i denne forbindelse naturlig nok olje, gass, fiskeri, mineraler, nordlig sjørute, søk- og redningsberedskap, klima, miljø, forsvar, sikkerhetspolitikk og ikke minst økt folk-til-folk-samarbeid. Skal utviklingen kunne skje i en forventet, ønskelig retning, må vår Russlandspolitikk utvikles. Selv om Russland nettopp har valgt ny president som retorisk i valgkampen spilt på klassisk vestenfrykt, det liten tvil om at klima for utvikling og samarbeid i nord må erklæres som godt, og at begge land tydelig ser at samarbeid gir gevinster. Skal folk på begge sider av grensen kunne føle trygghet og samtidig se fysiske resultater av politiske avtaler og målsetting, må nye steg tas. Det sier jeg i full forvissning om at samarbeidet har levert gode resultater så langt. Tallene for den økte trafikken over grensestasjonen på Storskog dokumenterer blant annet dette. Imidlertid det nå viktig at Norge fremmer premisser og mål for de kommende 10 år på en tydelig måte overfor russere, og i samme grad overfor våre øvrige naboer i Barentsregionen. Tiden for den utstrakte russiske mistenksomhet og tildekning av fakta i noen tilfeller burde nå være over. Men 29. desember i fjor dukket nyheten opp om brann på den russiske atomubåten Jekaterinburg opp. Ubåten lå i tørdokk i Murmansk på verftet Rosljakovo, fullastet med våpen ombord, herunder langtrekkende atomraketter. Hverken befolkningen i Murmansk eller norske myndigheter ble varslet. Dette var en skremmende alvorlig hendelse, bare 10 mil fra norske grenser. Selv om russiske myndigheter i ettertid forsikret om at det ikke hadde vært radioaktive utslipp fra Jekaterinburg, ga hendelsen sterke og uhyggelige minner tilbake til Tsjernobyl-katastrofen. Like alvorlig var det at heller ikke Murmansks egen befolkning ble alarmert. Vår varslingsavtale med Russland, som øyeblikkelig burde ha vært iverksatt, viste seg å være null verdt. Fylkesmann Gunnar Kjønnøy i Finnmark fikk ikke noe varsel, og han uttalte blant annet til NTB, sitat, «Vi har et memorandum som underskrevet mellom Murmansk, Lappland, Nordbotten og Nordland, Troms og Finnmark, som burde innebære at vi ble varslet på regionalt nivå. Når vi nå ikke har fått noe varsel, fungerer ikke avtalen etter den intensjonen i alle fall vi har lagt inn i avtalen, sa fylkesmannen. Sitat slutt. Jeg vil be utenriksministeren om å kommentere denne hendelsen særskilt og redegjøre for hvordan Norge har tatt opp denne hendelsen med russiske myndigheter. Særlig også med bakgrunn i teksten hentet fra nordområdemeldingen som vi har til behandling i komiteen, hvor regjeringen skriver følgende, sitat, «Atomsikkerhetssamarbeidet har en viktig plass i Norges samarbeid med Russland. På samme tid det viktig å sikre helse og miljø i Norge. Det et eksempel på det pragmatiske, konstruktive og målrettede samarbeid som preger vårt forhold til Russland.» Sitat slutt. Videre heter det, sitat, «Dette samarbeidet har bidratt til redusert risiko for atomulykker og radioaktiv forurensning i våre nærområder.» Sitat slutt. President romjulas hendelse har vel vist at det en betydelig avstand mellom ord og handling i vårt avtaleverk på i alle fall dette området med Russland. Så går jeg over til spørsmålet om russiske strategiske atomvåpen. Antall strategiske atomvåpen i Russland vil reduseres litt som følge av den nye startavtalen. Imidlertid det i første rekke strategiske atomvåpen i siloer på land som vil bli redusert. For strategiske atomvåpen ombord i ubåter stasjonert på Kolahalvøya blir det ingen reduksjoner. Det i dag 7 Delta 4-ubåter med slike atomvåpen. Disse vil være i drift i opp til i alle fall 15 år til. Dessuten det nye strategiske ubåter under bygging i Borei-klassen, som etter hvert også vil få tilhørighet under Nordflåten på Kolakysten.
Med andre ord blir nærområdene til Norge i årene fremover strategisk viktigere for Russland, og ikke motsatt. I tillegg er det et ukjent antall taktiske atomvåpen på Kolahalvøya. Disse lagres i en by som heter Olenogorsk 2, samt i depoter ved marinebasene. Taktiske atomvåpen omfattes ikke av noen rustningsavtaler. Derfor vet vi ikke det eksakte antall, men det er grunn til å tro at mellom 500 og 1000 slike taktiske våpen finnes på lager på Kolahalvøya. Taktiske atomvåpen er først og fremst beregnet til bruk i taktiske slag i nærområder. Det er derfor en uting at Russland har slike atomvåpen så nær norske grenser. Dette handler ikke om god vilje eller vond vilje, og vi vet at et eneste uhell kan være ensbetydende med en fatal ulykke. Er vi ikke president å betrakte som en god nabo, må vi kunne spørre russerne om. Kan virkelig noen se for seg at slike våpen blir brukt i en regional konflikt i nord? Nei, er i alle fall mitt svar. Derfor må det bli et norsk krav at Russland i det minste trekker disse våpnene tilbake til lagre lengre inn i Russland. Russland har sentrale lagre for tilbaketrukne taktiske atomvåpen sør i Sibir. Det er svært viktig at Norge sier tydelig fra om at vi ikke ønsker og synes det er greit at slike våpen finnes i våre nærområder. I den praktiske politiske hverdagen ser vi også at svensker og finner har en aktiv russlandspolitikk, hvor det overordnede målet er økt samhandling og utvikling. Så vel Sverige og Finland satser blant annet på økt mineral- og gruvevirksomhet i nord. Begge våre naboland har industriambisjoner i nord som åpenbart kan skape synergier også i Norge og Russland. Transportutvikling er et nøkkelord for å utvikle Barentsregionen og gjøre denne delen av nordområdene mer konkurransedyktig. Russerne er i dag Europas mest reisende folk. Vi treffer russere på feriedestinasjoner overalt i verden. Sammenligner vi oss med Finland, kan vi uten videre slå fast at Finland har lagt forholdene enklere til rette for så vel russisk turisme som for investering. Svært mye tyder på at Norge har en langt strengere visumpraksis enn Finland, og som gjelder Russlands grense. I dette bildet ser vi at EU og Russland nå forhandler om å forbedre dagens visumregime. Flere påpeker den strenge norske visumpraksis som et hinder for utvikling i nord. Når tallene for 2011 viser at Norge hadde en vekst i Russlands visumsøknader fra Murmansk og Arkhangelsk på 23%, var den finske veksten fra de samme regionene på hele 69%. Det er flere grunner til at russerne lettere får visum til Finland enn til Norge. Der den norsk-russiske pomorvisumordningen gjelder for et meget begrenset område og befolkning, har Finland i realiteten en slik tilsvarende praksis og ordning for hele Russland. Finland gir multi-innreisevisum uten invitasjon til alle russere bosatt uansett bosted i Russland, mens Norge gir slikt til innbyggere bare i Murmansk og Arkhangelsk region. Selv om den gjensidige handelen mellom Norge og Russland er svært lav, har norsk fiskeeksport til Russland hatt en formidabel økning. Eksporten til Russland øker mest og har nå passert 5 milliarder norske kroner siste år, noe som utgjør nær 10% av den norske fiskeeksporten. Russland er vårt største eksportmarked i volum, og er nå snart like stor i verdi som eksporten til Frankrike. Norske fiskeeksportører gir klart uttrykk for at grensepassering til Russland over Neiden er en betydelig utfordring. Tollstasjonens åpningstid er ikke tilpasset, ifølge næringsliv, den økte eksportmengden. Behovet for en 24-timers åpningstid på den norsk-russiske grensa er påtakelig. Forsvars- og utenrikskomiteen påpekte dette for øvrig i sine merknader til statsbudsjettet for 2010, og fortsatt er altså ikke åpningstiden ved grensa utvidet. Heller ikke Mattilsynets kapasitet har tatt høyde for den økte eksporten. I denne sammenheng er mangel på arbeidskraft også en utfordring i nord. Næringslivet i Finnmark har lenge etterlyst en smidigere ordning for bruk av russisk arbeidskraft. Eksemplene på de praktiske vanskelighetene med å bedre ordninger og løsninger og få disse på plass preges av en betydelig utålmodighet, og det henvises stadig til at ting tar for lang tid. Dette er noe som er lett å forstå. Om Russlands presidentvalg har gjort disse mulighetene lettere å kunne innfri, er det vanskelig nå å ta noe stilling til. Det forteller i alle fall meg, at det kanskje er viktigere enn noen gang før å holde fast ved i hvert fall det som har lykkes aller best, nemlig det norsk-russiske folk-til-folk-samarbeid.